En blodsuger mindre å bekymre seg for. Mygg å regnes for fiender. Så de dreper jeg. Jeg skal øve meg på å rante så jeg får ut alt, all driten, alt skyggen min egentlig. Jeg skal frigjøre meg fra min skygge, og da må jeg rote i driten. Må finne ut hvilke strukturer er det i mitt indre rom, i min ontologi, som holder meg tilbake. Så det det jeg skal øve meg på nå. I tiden fremover skal jeg øve meg på å snakke om disse tingene. Helt til jeg blir god på det. Helt til jeg mestrer det. Helt til jeg kan snakke klart og tydelig om det. Helt til det forståelig for andre. Ingen skjønner hva som foregår. Alle tenker bare på hvordan de skal tilfredsstille sansene sine. Ingen har plass til større problemstillinger enn sine egne. Hvordan kan jeg få mer? Det umulig å snakke om noe som helst. Alle har en person, et indre rom på størrelse med en person. Det spillet de spiller, hvordan skal jeg få mer? Så hvis jeg skal klare å nå ut til noen, så må jeg snakke til dem på en måte som kompatibelt med deres ontologiske strukturer. Så jeg må snakke i forhold til et rom som på størrelse med en person. Så jeg må kanskje snakke i lignelser som har å gjøre med hvordan kan personen få mer. Kanskje det det som greit. Hvordan kan personen få mer nytelse? Og hvordan kan personen få mer nytelse? Man kan jo ta fra andre. Få andre på en eller annen måte til å gi av det som dems. Og så får jeg det. Mer til meg. Enten så kan jeg ta det, eller så kan jeg få noen til å gi det. Så problemene vi har i verden i dag er at folk tar seg til rette. Det har egentlig alltid vært problemet med verden. At man jobber og sliter og prøver å skaffe seg det man trenger for å overleve. Kanskje for at familien skal kunne overleve. Men det alltid disse andre individene som vil ha det du har. De vil gjerne ta seg til rette og nyte av det du har gjort. Og hvis ikke de klarer å ta alt, hvis ikke de kan ta alt, så vil de i hvert fall ha en del av det. Og hvis den delen hadde blitt brukt til noe godt, så kanskje du hadde gitt den delen. Men hvis den delen bare brukes for at en annen person eller en annen gruppe mennesker skal nyte ditt harde arbeid, hvis ikke det kommer noe reell nytte ut av det, hvis ikke det virkelig hjelper noen, så vil ikke jeg nødvendigvis gi noe av det jeg har arbeidet for å oppnå, for at den andre skal nyte godt av det, hvis det går på bekostning av meg. Jeg har ikke lyst til å gi hvis ikke det blir det som blir gitt blir mottatt på en ordentlig måte og brukt på en ordentlig måte. Hvis for eksempel en tigger ber meg om penger, det noe annet hvis en mor ber om penger, mor med et barn ber om penger sånn at barnet kan få mat. Det noe annet enn at en slyngel vil ha penger til å kjøpe seg en drink, sånn at han kan drukne sorgene sine. Man skal gi veledighet, men man kan gi veledighet i tre ulike moduser i den materielle verden. I uvitenhetens modus, personens modus, eller godhetens modus. Hvis man bare gir penger til en fyllik eller en heroinmisbruker, så løser man egentlig svært lite. Den personen nyter ikke godt av det uansett. Uansett om du ga han 1 million kroner, så ville han ikke nyte godt av det. Så hvis man skal gi veledighet, så burde man prøve å gi på en sånn måte at
det man gir har en effekt som gir god karma. God karmisk effekt. Hvis ikke du kan oppnå en god karmisk effekt med å gi, så det ikke noe poeng I å gi. Det arbeidet som David og jeg prøver å utrette, det jo å... Vi prøver å gi kunnskap til den som vil ha. Vi prøver å gi autentisk, fenomenologisk kunnskap om verden og om hvordan sinnet fungerer. Hvis noen prøver å bruke den informasjonen, og skjønt nå har en tilskur. Ingen forstår hva jeg og David prøver å få til. Og hvorfor forstår de ikke hva vi prøver å få til? De har ikke definisjon, de kan ikke egentlig, de forstår ikke hva ordene vi bruker betyr, og de gidder ikke å slå opp I ordboka for å finne ut hva det egentlig vi prøver å si. Så de klarer ikke å laste inn vår programvare, de forstår ikke hva vi prøver å oppnå med teknologien. Og hvordan skal vi løse det? Vi må begynne fra der folk så vi må lære folk hvor viktig det å mestre språket I første gang. Så jeg må lage instruksjonsmateriale der jeg begynner helt på bånd med de ulike symbolene, de ulike ordene, hva består språket av, og hvorfor det så viktig å kunne definere de ordene man bruker. Så det det ene jeg må begynne med. Jeg må begynne å arbeide med engelsk trivium, kanskje. Trivium. Hvordan man kommuniserer muntlig og skriftlig, hvordan man tolker informasjon, hvordan man ser forskjell på en påstand og erfaring. Hei, dette Ronny. Jeg sitter på en kafé på Sri Lanka, og kråkene skriker I bakgrunnen. Det myldrer av svarte kråker her, av Murder of Crows. Dette stedet ikke paradis på jorden. Det en turistfelle med tiggere, selgere, kråker, bikkjer. En mengde mennesker her kaller seg buddhister, men ingen vet egentlig hva Buddha snakket om. Så det ikke helt sånn som jeg hadde håpet. Vi har ikke møtt et eneste intelligent menneske på Sri Lanka. Ingen forstår hva vi snakker om. Men det gjør det jo ikke Norge heller. Denne materielle verden avskyelig. Og jeg ikke stort bedre enn de rundt meg. Men jeg forstår at jeg må ut herfra. Jeg kan ikke bli værende her. Og jeg har verktøyene til å komme meg ut. Men jeg skal prøve å hjelpe noen andre ut først. Altså. David hjalp meg. Det min jobb å hjelpe noen andre. Men man kan ikke hjelpe de som ikke vil ha hjelp. Jeg snakker akkurat nå, så snakker jeg fra den mentale plattformen. Jeg har tilskuere, og jeg har en eller annen motvilje mot å vise, mot å slippe meg løs med å kontakte Bava. Jeg må finne en måte å kunne slappe av, være meg selv og kontakte energisenterne mine. Samtidig som jeg snakker, må jeg kunne slappe av, være bevisst pusten, være bevisst mitt indre rom. Jeg må kunne konstruere strukturer I mitt indre rom samtidig som jeg prater om dem uten å bli sittende fast på den mentale plattformen.
Hvordan gjør man det? Jeg må mestre stoffet. Jeg må mestre min kamerafrykt. Jeg må slutte å bry meg om hva andre rundt meg syns. Jeg må ha egenskapen å kunne prestere selv om det forstyrrende elementer rundt meg. Så tiggere og tilskuere en del av spillet. En del av situasjonen. Det meningen at alt skal være sånn som det rundt meg. Så jeg må lære meg å takle det. Ikke la eksterne inntrykk forstyrre mitt indre rom. Jeg må ha integritet i systemet. Og hvordan etablerer man og opprettholder integritet i systemet? Man bruker intensjonen når man bruker pusten. Og man laster inn navn og form som kondusiv til konsentrasjon og systemtenking og evnen til å kunne tolerere forstyrrende elementer rundt seg. Så hvordan gjør man det? Hvilket navn og hvilken form det som best? Hvilken navn og hvilken form fruktbar? Og laste inn for å kunne opprettholde integritet i systemet, ikke bli sittende fast på det mentale planet. Det veldig lett å bli sittende fast på det mentale planet. Det jeg å trene av meg. Det finnes metoder. Jeg har tilgang på metoder. Jeg vet hvordan man gjør det egentlig. Så det eneste jeg må gjøre egentlig å øve meg på å slappe av og snakke naturlig og avslappet. Selv om andre mennesker ser på. Jeg trenger egentlig ikke å bry meg om hva andre syns i det hele tatt. Den spenningen som oppstår når jeg plutselig oppdager at noen ser på hva jeg holder på med. Den spenningen tjener ikke meg. Det er en helt unødvendig, et unødvendig fenomen. Det et forstyrrende fenomen i mitt indre rom. Så det fenomenet, den spenningen i brystet, akter jeg å kvitte meg med. Og måten man kvitter seg med spenning på, det ved å puste avslappet. Og man kan være helt avslappet, eller man kan ha litt spenning i energisentrene sine, i chakraene. Men man må være bevisst det. Man må være bevisst sitt indre og ytre rom samtidig som man bevisst hva man har lyst til å snakke om. Og hva jeg har lyst til å snakke om? Jeg har lyst til å snakke om det indre og ytre rom, så det burde jo egentlig være ganske greit. Jeg må bare være bevisst på de elementene jeg ønsker å formidle informasjon om. Og hvis noen ønsker å distrahere meg og stjele min energi, så det hjelper ikke meg å reagere på det med sinne eller frykt eller noe som helst. Hvis jeg gir dem energi, eller hvis jeg blokkerer min egen energi,
bare fordi jeg har tilskure. Det tjener ikke meg. Så hvorfor skal jeg gjøre det? Jeg må... Hvis jeg skal være en leder, hvis jeg skal kunne lede andre til frihet, så må jeg være fri. Jeg må kunne opprettholde min egen integritet, selv om andre prøver å komprimere min integritet. De har ikke egentlig evnen til å gjøre det. Det er jeg som lar dem gjøre det, så jeg trenger ikke å gjøre det. Jeg kan bestemme om jeg skal opprettholde min integritet eller ikke. Og nå velger jeg å opprettholde min integritet. Og hvordan kan jeg gjøre det? Jeg har et indre rom som er større enn bare min egen person. Jeg er... Hva skal du si? Committed. Jeg... Jeg ønsker å utrette noe større enn meg selv. Jeg er forpliktet. Heter det på norsk. Committed, forpliktet. Jeg synes ikke det er noe særlig god oversettelse. Så jeg må finne en annen måte å si det på. Jeg ønsker å gi meg selv til noe større enn meg selv. Jeg ønsker å hjelpe andre mennesker. Og da må jeg hjelpe meg selv først. Jeg må... trene mitt sinn sånn at jeg kan... opprettholde min egen integritet. At ikke jeg blokkerer min egen energi. Jeg må la min egen energi strømme fritt. Hvis jeg blokkerer min egen energi, så blokkerer jeg min egen energi. Det er dumt. Så det må jeg slutte med. Så hvordan slutter man å blokkere sin egen energi? Man begynner å la sin egen energi flyte strømmefritt. Det er en treningssak. Så nå har jeg begynt å øve på det, selv om andre sjeler rundt må tenke det de tenker. Hvem må de få lov til? De er også suverene entiteter med fri vilje, så de må få lov å gjøre det de vil. Så lenge ikke de krenker mitt personlige rom. Og det gjør de ikke, de sitter ganske langt unna. De respekterer egentlig ganske godt min personlige sfære. Så jeg har ingen grunn til å henge seg opp i andre mennesker, hva de kanskje måtte synes. Så, når det er stått fast, så er det altså ingen grunn til å blokkere energien. Ok, så nå har jeg slått fast at det ikke er noe vits å blokkere min egen energi. Det betyr at jeg kan la energien min flyte fritt,
og jeg kan uttrykke meg naturlig som mitt spontane, naturlige selvuttrykk uten å bry meg om noen andre I det hele tatt. Yippie! Jeg fri! Så nå som jeg fri, nå som jeg står fritt til å uttrykke meg naturlig, da vil jeg gjerne frigjøre noen andre også. Jeg kan jo ikke frigjøre deg sånn magisk, sånn simsalabim, nå du fri. Men jeg kan vise deg de verktøyene som jeg brukte for å bli fri. Og hvis du bruker de verktøyene, så kan du også bli fri. Og det veldig behagelig, veldig frigjørende å slippe sine ontologiske tilstramninger. Det veldig deilig å gi slipp på bekymringene, eller det veldig deilig å gi slipp på tanken om hva alle andre kanskje måtte synes. Ja, jeg har brydd meg om det alt for lenge. Jeg må virkelig slutte å bry meg om hva andre syns. Så lenge jeg klarer det, så kan jeg snakke åpent og fritt om alt jeg har opplevd. Og jeg har, selv om ikke jeg opplyst enda, så har jeg funnet metoder som veldig effektive I å frigjøre seg selv. Jeg kan når som helst oppnå en tilstand av frihet. Jeg kan slippe skyggen min ganske lett. Og det en Det et veldig, veldig fint verktøy å ha. Okay. Så selv om jeg nå klarer å uttrykke meg fritt og driter I hva andre syns og klarer å selv om jeg klarer å slippe mine tanker om hva alle andre måtte syns, så må jeg jo fortsatt ha en viss grad av jeg må jo ha en idé om hva jeg egentlig skal snakke om. Holder ikke bare drite I alle andre og ikke vite hva man skal prøve å formidle. Da formidler man ingenting. Så det jeg skal prøve å formidle, det hva som galt I verden. Hva vi kan gjøre med det. Hvilke ontologiske tilstramninger jeg har slitt med, og hvordan vi kan bruke lederskapsteknologien og avhengig opprinnelse og disse ulike metodene for å frigjøre seg fra ens ontologiske tilstramninger. Hvis vi klarer å frigjøre oss fra alle våre ontologiske tilstramninger, hvis vi oppnår fullstendig integritet I vårt system, da vi per definisjon opplyste. Da vi blitt en Buddha. Og det sier seg selv at hvis alle beseiret skyggen sin, hvis alle ble Buddha, så ville vi ikke hatt flere problemer på denne planeten. Grunnen til at vi har alle disse problemene, det fordi at folk ikke møter skyggen sin, ikke beseirer skyggen sin, men de gjemmer skyggen sin, de gjemmer ja, det kalles skyggen, du kaster driten din inn, dine uoppgjorte opplevelser, dine uoppgjorte følelser, du kaster de inn I skyggen, og nekter å takle dem. Og da holder de seg I skyggen, da de
ubevisste. Ubevisste opplevelser og minner og følelser og tanker som du har, som du fornekter. Du er ikke engang bevisst at du har dem. Og i stedet for at du takler dem og gjør deg ferdig med dem, så ligger de der bak og styrer deg. Og bestemmer hva du kan og ikke kan gjøre, hva du kan og ikke kan være. Så lenge du ikke har beskjæret av skyggen din, så styrer skyggen din deg. Og du projiserer skyggen på andre rundt deg. Det er ikke meg det noe galt med, det er han og hun og de som gjorde alt dette greiene her med meg. Det er dems skyld, det er ikke min skyld, det er dems skyld. Så man tar ikke ansvar for sin egen skygge, men man projiserer den ut på andre. Og så lenge man ikke lærer, når man møter andre mennesker, og man projiserer en del av skyggen på andre, så vil de svare tilbake med erfaringer, med... De vil snakke til deg på en måte som gjør at skyggen din blir trigget. Og hvis ikke du eier det som er inni deg, så har vi en konflikt. Og det blir en på en måte den andre personens skygge mot kommer ut av deg, og din skygge kommer ut av den andre personen. Som fungerer det. Så det sier seg selv. Det finnes de aller fleste, eller 7 milliarder mennesker på denne planeten, og alle kaster sin skygge på andre og begynner å slåss og krangle med dem, men ingen lærer av den opplevelsen skyggen viser dem, for meningen er at de skal være bevisste på dette som skjer, og så dette er for at jeg skal kunne lære dette. Men det skjer veldig sjelden. De fleste bare slåss mot skyggen sin, og så gjemmer de den. Kommer den opp igjen, så slåss de mot skyggen, og så gjemmer de den. Og når dette skjer på global skala, så har vi alle disse problemene. Overvåkning, og krig, og korrupsjon, og skjev fordeling, urettferdighet. Ja. All jævelskapen som skjer i verden skjer på grunn av at folk har en skygge som inni seg selv, som de ikke vil takle, som de ikke vil møte. Så projiserer de skyggen ut i verden. Og så får de driten tilbake. Men de nekter å se det. Så det blir krig. Og når man er alene, så har dette greiene her en tendens til å komme opp. Men man vil ikke møte skyggen sin. Så man distraherer seg selv hele tiden med alt mulig rart, og det er derfor mennesker har så lett for å bli avhengige. Så vi distraherer oss selv med videospill, med filmer, med sport er stort, med rusmidler, så alle mulige slags distraksjoner man bruker for å ikke møte skyggen sin. Så det sånn er det.
folk vil ikke møte skyggen sin. Så de distraherer seg selv med ulike rusmidler og aktiviteter. Ja, jeg trenger ikke å la meg distrahere selv om det går folk rundt deg. Men det veldig lett å skylle på andre. Og de distraherer meg, men det jo jeg som... Det jeg som lar sinnet mitt, lar, jeg reagerer i stedet for å være bevisst og årvåken og tenke at ok, det bare noen former som går forbi. Jeg kan fortsette å si det jeg prøver å si. Det mulig. Selv om det ikke alltid så lett, så det mulig. Men skyggen vil gjerne si åh, de distraherer meg. Det deres feil at ikke jeg klarer å formidle det jeg prøver på. Det ikke min feil at ikke jeg klarer å formidle det. Det deres feil. Men all driten som skjer med deg din egen feil. Ikke sant? Nå har noen lyst til å Han klager meg for det ene og det andre, for det skjer mye fælt i verden. Ja, er det barns feil at de blir misbrukt, og er det kvinners feil at de blir voldtatt? Det mindre viktig spørsmål, egentlig. Man kan godt si utifra karma at kanskje det sånn. Kanskje det fordi at de faktisk voldtok eller misbrukte i tidligere liv, men jeg ikke noen unnskyldning for at disse handlingene skal liksom være greit. Det jo ikke greit for det. Man skal ikke godta at urett skjer mot andre fordi at de hadde karma. Men det egentlige poenget ikke hvem sin skyld det Poenget at hvis man tar ansvar selv for all driten som har skjedd, uansett hva det hvis man, selv om man ikke hadde kanskje ansvaret, så velger man å ta ansvaret. Man tar ansvaret for hvor man og hva man for sin egen væren. Og hvis man tar fullstendig ansvar for sin egen væren, da kan man klargjøre sin fortid, og man kan begynne å designe sin egen væren utifra seg selv, utifra sin egen smak og utifra sine egne preferanser, ikke hva alle andre syns at jeg skal gjøre, men hva jeg velger å gjøre utifra meg selv. Det mitt liv, og jeg kan gjøre hva jeg vil med det. Men hvis jeg skylder på andre hvordan mitt liv ble, ja, da bare ble det sånn. Veldig lett å skylde på andre og bare la livet bli sånn som det blir. Men hvis du gjør det, så sitter du der med skyggen din, og den vil komme opp og opp og opp igjen hele... Helt til du lærer av den, og helt til du møter den og blir frigjør deg fra skyggen. Til du eier den. Du eier det som skjedde, til du lærer det du skal lære. Så hvis du... Hvis du velger å skylle på andre, og hvis du velger å bare være sånn som du ble, det helt greit. Du har rett til å velge å være sånn som du ble. Du kan til og med skylde på andre, men jeg tror ikke du blir lykkelig av det. Jeg tror du vil fortsette å lide helt til du velger å møte skyggen. Jeg velger å møte skyggen. Folk kan godt kritisere meg for det. Men det ikke deres valg. Det mitt valg. Jeg velger å møte skyggen. Jeg vil ut herfra. Jeg vil ikke ta en ny fødsel i denne verden.
fra ifølge Buddhas lære så fødes identitetene I sinnet hele tiden. Man konstruerer selv for å ha kommunikasjon med andre så føler man selv. Og man gjør det av gammel vane. Man den man har blitt ettersom hva som skjedde med en I fortiden. Jeg bare ble sånn. Men så, hvis du ser på hvordan du vokste opp, og hvordan du forandret deg, hvordan du forandret selv opp igjennom. Hvis du for eksempel lærer en ny ferdighet, hvis du for eksempel utdanner deg til en eller annen stilling som krever veldig mye av det, så skaper du en ny identitet i den nye posisjonen, som helt annerledes enn alle de andre identitetene dine. Det føles helt annerledes, du tenker helt annerledes. Du egentlig en annen person. Hvis du klarer å se det I din egen erfaring, så vil du kanskje se at det går an å skape seg identiteter, og identiteter dør. Identiteter blir kontinuerlig født og utvikler seg og dør I sinnet ditt. Den prosessen kalles avhengig opprinnelse, dependent origination, og vi lærer bort denne teknologien I lederskapskurset vårt. Med den teknologien så kan du designe din egen identitet, mange forskjellige identiteter hvis du vil. Du kan, poenget med lederskapskurset å skape en identitet som en leder. Og en viktig del av det å kvitte seg med de tingene som står I veien for å være en leder. Sånn som I mitt tilfelle, mine ontologiske tilstrømninger at jeg bryr meg så innmari historisk sett, de jegene som ble født tidligere, brydde seg veldig mye, alt for mye om hva alle andre syns og tenkte og mente. Det betyr ingenting egentlig hva alle andre mener. Men hvis jeg lar det bety noe, I begynnelsen av det klippet her, så hadde jeg spenning I energisentrene mine, chakraene. På grunn av mine ontologiske tilstramninger, så det at andre så på meg, lurte på hva det han driver med, det gjorde sånn at jeg ble introvert, innadvent, og skapte spenninger I min egen energisentre, chakra. Men så husker jeg at, jeg trenger ikke å gjøre det. Jeg kan bare slappe av, så kan jeg bare uttrykke meg naturlig. Og nå gjør jeg det igjen. Og så hvis jeg glemmer å puste og slappe av og kjenne på energien min, så kanskje jeg faller tilbake I de gamle cellene. Kanskje en gammel identitet, et gammelt selv blir født på ny, som bryr seg om hva alle andre syns, og så kommer den spenningen tilbake. Så må man hele tiden være bevisst og årvåken på hvilken navn og form man laster inn I dependent origination avhengig opprinnelseprosessen. Hvilken intensjon man har, og hvilke navn og form man laster inn I sin avhengig opprinnelse mekanisme. Avgjør hvilken type selv som blir født, og hvilke typer væren som oppstår. Så hvis jeg laster inn tanken om at vi ikke har noe selvstendig selv, og at vi dette indre rommet, som vi kan fylle med hva som helst. Hvis jeg husker å puste bevisst og slappe av, samtidig som jeg har noe spenning I mine indre energisentre, chakraene, det er der man føler de ulike følelsene. Det ikke noe magisk, man har vondt I magen, fordi at det de følelsene sitter som spenninger I det energisentret.
de fleste setter seg fast I det mentale planet og tenker og, og blokkerer resten av kroppen. Det det jeg også gjør ofte. Det kan du se på mange av opplæringsvideoene som vi har lagd. Men på grunn av denne teknologien så så det mulig for meg å forbigå mine ontologiske tilstrømninger. De dukker fortsatt opp ganske ofte, men jeg klar over at de der, og jeg klar over hva de og jeg klar over hvordan jeg kan overvinne dem, og det mulig, og det absolutt å anbefale om man føler seg dritbra når man får det til, og jo mer man øver, jo bedre får man det til. Når man, til slutt, når man lærer disse prosessene og mestrer dem, så kan man begynne å designe sin egen væren, og man kan gå inn I meditative tilstander, man kan etter hvert begynne å generere bhava, som transcendentale følelser som sitter I energisenterne, og de kan være av alle mulige rare smaker. Og hvis du slår opp chakraer, og ser på hva de ulike chakraene handler om, så kan du kan generere opplevelser og måter å være på som ganske ganske fantastiske. Det en verdifull teknologi vi prøver å gi folk. Det vanskelig noen ganger å overbringe nøyaktig hva det det en veldig stor ting med mange aspekter, men hovedpoenget at man kan oppnå fullstendig kontroll over sin væren, og man kan ta vekk all den driten som skjedde med deg I fortiden. Du kan frigjøre deg fra din fortid, og det det mest verdifulle I begynnelsen. Og jeg vet ikke hva jeg tror jeg har rantet lenge nok. I stedet for en sint rant så ble det en rant om å frigjøre seg fra ontologiske tilstrømninger. Det favorittemner. Det det alle burde drive med. Så namaste. Om namo buddhaya. Måtte du være lykkelig, fri for lidelse, ha alt du trenger. Måtte vi klare å frigjøre oss fra vår fortid og begynne å konstruere en ny fremtid som kan være til nytte og glede for alle. Det mer enn nok ressurser å ta I verden. Det kommer bare an på hvordan vi velger å dele, og om vi bare lever for oss selv og vår egen lille tilfredsstillelse av sansene for å distrahere oss fra skyggen, eller om vi velger å beseire skyggen og begynne å arbeide med de tingene vi elsker å gjøre, og leve for alle andres glede. Man kan mestre det tema man den ferdigheten man virkelig har lyst til å gjøre kan mestre det og bruke den til å glede alle andre. Og for min del så det lærer. Jeg en lærer. Jeg lærer bort de tingene jeg elsker å drive med. Kampkunst, meditasjon, engelsk blir en stor del av det. Noen må lage mat, noen elsker å lage mat, noen må dyrke jorda, noen elsker å gjøre det. Vi kan løse verdensproblemene hvis vi vil. Men vi nødt til å gjøre et eller annet med den store kollektive skyggen vi står overfor. Overvåkning og droner og alt det igjen der, terrorister og... Men det egentlig ikke noe problem. Hvis et tilstrekkelig antall mennesker møter skyggen sin,
frigjør seg og begynner å leve sammen på en ordentlig måte, så tror jeg vi kan... Jeg tror at hvis vi hadde fått til et samfunn hvor bare et lite antall mennesker gjorde det, så ville det ha stor smitteeffekt, og vi ville kunne forandre hele planeten ganske raskt. Men det krever at folk slutter å skylde på andre for hvordan de endte opp, og begynner å ta ansvar for sin egen væren, og møter skyggen sin, og frigjør seg, og begynner å leve på den måten de egentlig har lyst til å leve. Okay, så dette Ronny, som sitter, ja. Over og ut. Hei, Ronny her igjen. Så hvis dere har sett på den siste videoen som Baba, som David postet, så synes jeg det var litt morsomt, for her snakket vi om at en leder ikke må ha noen case. En leder må slippe sin case, og fordi at han skal være... det stedet der fremtiden kommer sammen, den fremtiden som oppfyller ønskene til alle de som er blitt invitert til å ta del av den fremtiden. Så en leder kan ikke ha noen case, for da er det ikke, hvis han har sin personlige sak i sitt indre rom, så har han ikke plass til den fremtiden som ikke ville skjedd uten han. Problemet i dag er lederne våre, de har alle en svær skygge. De har ikke mestret sin skygge, de har ikke møtt sin skygge, de har ikke beseiret sin skygge. De har ikke frigjort seg selv, og de er ikke forpliktet. De føler seg ikke forpliktet til en sak som er større enn seg selv. De gjør avtaler med ulike grupper og hierarkier. Det snakker jeg veldig generelt. Alle ledere på grupper, ulike grupper, religiøse organisasjoner, slik som Vatikanet for eksempel, nasjoner, politiske partier, korporasjoner, alle disse lederne, så å si, har det samme grunnleggende problemet, som er at de har en skygge, de har en del av seg selv som de ikke vil møte, som ikke de vil godta at de har, som de gjemmer for seg selv og andre, og når de gjemmer den, så er de ikke bevisste, men allikevel så blir de styrt av skyggen. Så i tillegg til at de blir ubevisst styrt av skyggen, så har de en veldig sterk drift som handler om å distrahere seg selv sånn at de ikke trenger å tenke på skyggen. Og de distraherer seg selv med sanselig nytelse. Men uansett hvor mye sanselig nytelse de får, så klarer de ikke helt å distrahere seg fra skyggen. Så de må ha mer og mer sanselig nytelse og mer ressurser for å prøve enda hardere å distrahere seg fra skyggen. Det er problemet vi har i dag. No thanks. Så
I første omgang så har ikke folk... Hvordan var det nå? De... De har en skygge som ikke de vil møte. Og de... Og de prøver å distrahere seg selv fra, fra den skyggen. Siden de ikke vil møte sin skygge, det egentlig å ikke eie hele sitt eget, sin egen, å ikke eie sin fortid, og ikke være ærlig med seg selv om hva som skjedde, og ikke ta ansvar for sitt eget liv, det egentlig å lyve for seg selv. Og hvis du lyver for deg selv, hvis ikke du ærer ditt ord til deg selv, så klarer du heller ikke å ære ditt ord til andre. Og måten vi I lederskapskurset snakker om integritet, så det ikke I den normative definisjonen, at den etikken og moralen som springer ut fra hvert enkelt individ eller fra hver enkelt gruppe om at det bør være sånn eller slik. Vi bruker den positive definisjonen av integritet som betyr hel, ikke ødelagt, I perfekt stand. Fullt funksjonell. Hele sin energi tilgjengelig. Hvis man ikke har mestret skyggen sin, så har man ikke hele sin energi tilgjengelig. Og man lyver for seg selv, så må man også lyve for andre. Og man prøver å distrahere seg selv fra å møte skyggen, så man distraherer seg selv med sanselig nyttelse. Og for det trenger man ressurser. Så motivasjonen blir... og skaffe seg mest mulig ressurser selv, mest mulig sanselig nyttelse selv, på bekostning av alle andre. Og det hele problemet. Der har du verdensproblemet I en liten boks. Så hvis vi kunne møte skyggen vår, hvis vi kunne frigjort oss selv fra skyggen, så ville vi sluttet å lide. Lidelse kommer av at man misforstår sin egen tilværelse, at man holder ting fra sin fortid vekk fra seg selv, og at man ikke helt forstår hvordan identitet fungerer, og hvordan sanselig nytelse fungerer. Når man frigjør seg fra skyggen, så når man blir fri fra skyggen, sine ontologiske tilstrømninger, så kan man begynne å konstruere sin egen væren. Man kan bare sette seg ned og puste litt rann, og klemme litt rann på chakrene sine, energisenterne sine. Og så har man så mye glede og lykkefølelse at man trenger ingenting annet. Og da trenger man heller ikke noe nytelsesmidler eller fin designerplastikk som koster masse penger. Man trenger ikke å utnytte andre for å oppnå disse tingene. Man helt... man har det utmerket godt bare med å sitte ned og puste litt. Det løsningen på... på verdensproblemene. Så det eneste som skal til at noen forstår arbeidet vårt og prøver det på seg selv. Og når nok mennesker har fått det til, så vil det frigjøre så mye energi at vi kan begynne å virkelig forandre verden til det bedre.
Det det jeg har lyst til å gjøre. Det derfor jeg her. Og jeg har lyst til at mine norske venner skal skjønne dette her og prøve det. Men hvis ingen har lyst, så det greit. Og hvis noen har lyst til å være med, så det veldig bra. Hvis det... Det ikke begrenset til mine nåværende norske venner. Det alle som forstår hva jeg sier. Vær så snill, ta og sjekk ut lederskapsmaterialet vårt. Hvis du... Og slå opp alle ord som du har den minste tvil om hva det betyr, og kunne definisjonen av ordene som brukes, en veldig viktig del av det. Hvis du... forstår, hvis du danner deg et godt nok bilde til å forstå at det verdifullt det vi har, men du ikke føler at du helt hvis du føler at du trenger hjelp, så ta kontakt med meg, og jeg hjelper deg gjerne, guider deg med hvordan du bør gå, hvordan en måte som du kan gå din vei på. Alle har sin egen individuelle vei. Du trenger ikke å tro på Gud. Du trenger ikke å tro noe som helst. Du burde gjøre deg dine egne erfaringer. Dette passer for kristne og muslimer og buddhister og alt sammen. Så lenge man ikke dogmatisk og men følger heller det disse verdenslærerne faktisk snakker om. Buddhister følger vanligvis ikke hva Buddha snakker om, og kristne følger vanligvis ikke hva Jesus snakker om. Muslimer følger sannsynligvis ikke hva Mohammed snakket om. Hvis de skal kalle seg en ist som følger denne verdenslæreren av ditt valg, så bør du vite hva den personen snakket om. Og du bør prøve å ikke bare tro på presten, imamen eller munken, men sette disse metodene og prosessene ut i livet. For det egentlig den samme verden, det de samme menneskene. Det er de samme prosessene som virker hos alle. Det bare litt ulike måter å se det på, og litt ulike aspekter ved det å være menneske. Som hver enkel retning ekspert på. Så vi har lyst på samarbeidspartnere, fremtidens ledere, som ønsker å møte sin skygge, frigjøre seg fra sine ontologiske tilstrømninger, og starte et samarbeid som kan være til velferd for alle. Alle grupper, alle individer. Først og fremst alle individer. Men vi ekskluderer ingen. Til og med de korrupte elitene velkomne til å våkne opp og angre på det de gjorde, og begynne å arbeide for alles velferd. Og huske det at du har en skygge, jeg har en skygge, eliten, den korrupte eliten, til og med Jens Stoltenberg og Støre, de har sin skygge. De mennesker, de også. Selv om de korrupt jævler, så har jeg også vært en korrupt jævel iblant. Så, og du også. Så vi burde egentlig se forbi skyggen vår, og se forbi de andre skygge, og så i stedet for å si opp mot veggen, så kan vi heller si
mest velferd til flest mulig mennesker. Hvis det noe du kan stille deg bak, så har jeg lyst til å snakke med deg. Nå skal jeg slutte å rante og drikke kaffen min. Namaste. Om Namo Buddhaya. Buddha Rani, over og ut.